nå er jeg borte I Larviksområdet. Larvikstavernområdet. Elgeroa. Og jeg var på jakt etter et gammelt vindu. En gang en meter. Og de langt mellom. Og jeg prøvde å kjøpe via et firma. Men de får fra utlandet. Så det var liksom ikke bare å bestille ett vindu. Så med på Finn her om dagen da, så var det noen som skulle gi bort. Og de to av de skulle være på en gang en meter cirka, og så var det et annet etter. Og da ringte jeg da, så ba jeg måle en gang til, sånn på sikkerhetsskilt. Så jeg slapp å kjøre bort der og kjøre bomtur. Og da viste det seg at det var rundt 90 den ene veien og en meter den andre veien. Så da, det jo bedre enn at det for stort egentlig. Så jeg må bare fore litt grann 5 centimeter på hver side. Og det vinduet det skal tilbygge. Det var også et gammelt som jeg fikk den gangen jeg satte inn. Men det råtna nederst på utsiden da. Så da tenkte jeg at jeg kanskje skulle prøve å få bytte det i løpet av sommeren. Det på innsiden der det et rom som vi aldri da. Det det var et soverom tidligere, for der så jeg en musvåk. Yes. Så nå må jeg nødt til å filme den. Seiler en fint. Seileren der. Jeg regner med det en musvåk. Vingene litt grann opp. Nei, så det vinduet, det rommet. Det var soverommet til eldstemann for mange år siden. Ganske mange år siden. Så nå det bare lager der. Men det greit å få byttet det allikevel. Så på veien hit. Veien hit så går jo folk på fortau og langs med veien, ikke sant? Så hadde jeg en bil foran meg. Og
en sånn lang slette, og så får jeg se vedkommende bremser ned. Så han bremser ned, for tenkte jeg. Så er det altså noen som går på en eldre mann, og så var det en litt yngre dame som gikk tur med en bikkje. Med et litt for langt band da. Og bikkja, den gikk halvveis ute i veien. Så de der folka, de må jo ha gått og pratet og ikke vært med i det hele tatt. Så jeg bare ristet på huet, ja. Og tenkte mine tanker. Og så på vei tilbake når jeg hadde hentet de her vinduene. Så er det ganske trafikert langs den veien her. Og det er ikke fortau overalt. Så på høyre side, der det ikke er fortau, der er det altså en eldre mann. Til og med litt eldre enn meg, tror jeg. Som gikk på rulleski på høyre side og var til hinder for trafikken da. Altså da ber jo folk om problemer eller trafikkskader, spør du meg. Folk gjør så mye rart. Det er liksom nok av ting som skjer her i verden, om ikke en skal liksom